Nå skal vi ta en nærmere kikk på kulturåret 2021, som blant annet var et stort år for idretten, med både OL og en rekke andre store mesterskap. Jeg kommer til å stille dere spørsmål individuelt om sport og kultur fra 2021, og før hver runde så kommer jeg til å be dere satse 1, 2 eller 3 klyper på om dere tror dere vet svaret. Hver klype er verdt 1 poeng. Satser du 3 klyper, kan dere altså få 3 poeng. I tillegg til at motstanderlaget må feste de samme klypene i leppene sine. Svarer dere feil, er det ditt lag som må feste klypene i leppene. Er reglene forstått? Ja. Ja, da godt opp. Ja, men jeg satser 3. Ja. Men... Du satser 3 klyper på dette spørsmålet? Ja. Ok, da godt opp. Ja. Hvilket norsk fotballag slo Roma hele 6-1 på hjemmebane i 2021? Bodø-Glimt. Bodø-Glimt er korrekt, så det blir 3 klyper på Abu og Mario. 3 hver, altså. Jeg trodde du kunne si Jerv, ja. Samtidig, Abu, kan du jo tenke litt. Hvor mange klyper satser du? 2. 2 klyper. Ok. Hvem vant håndball-VM for kvinner i 2021? What the fuck, altså. Tiden går. Norge. Norge er korrekt. Oh, ja, okay. 3 klyper på Kristian og da godt. Nei, 2. To klipper. Bra du følte meg godt opp. Ja, men du har jo rett i. Ja, da, det var en del gjetting. Og Kristian, hvor mange klyper satser du? Ja, kom igjen. Det tar 2. Nei! Satser 2 klyper. Det er 2 klyper. Mm-hmm. Hva er navnet på den norske skiskytteren som vant verdenscupen i skiskytting for kvinner i 2021? Ture Løkhoff. Tiril Eckhoff er korrekt. Veldig bra. Det blir 2 klipper til på håndbare. Jeg beklager, jeg er veldig vanskelig å ta det. Det er det eneste kvinnelige skiskytterne kan for tiden. Ja. Hvor mange klipper satser du, Majo? 3. 3 klipper? Ja, ja det tror jeg var lurt. Hvem fikk sparken som manager for Manchester United 21. november 2021? Ole Gunnar Solskjær. Ole Gunnar Solskjær. Og du var 3? Det blir 3 klipper på Dagato. Hva gjør du? Dagato. Jeg prøver å snakke sånn som dere selv. Bare for å være litt kollegial. Det er veldig hyggelig. Hæ? Hvor mange klipper tør du å satse nå, Dagato? To. To? Mm. Samme antall som du ertet Kristian for i sted. Ja, ja okay, da tar jeg 3 da. Nei! 3? Ok, ja, vi går for 3. Ja. Jeg har ikke tilgjengelig. Hvem vant sesong 2 av Kompani Lauritsen? Sesong 2? Ja. Eggesø. Hæ? Hva sier du? Eggesø. Eggesbø? Ja. Ja, Carl Martin Eggesbø er korrekt. Og det blir da 3 klyper på dere, Abu Mario. Sorry at jeg har opptalt ham til å gå fra 2 til 3. Abu, hvor mange satser du? 3. 3? Hva er navnet på kvinnen som både har skapt, skrevet og som spiller hovedrollen i den populære norske serien om barnevernspedagogen og tobarnsmoren Pørny fra 2021? Henriette Stenstrup. Henriette Stenstrup er korrekt. Ja, ja. 3 klyper på Dagotto og Kristian. Ja, du har helt klart. Nei, ikke jeg heller. Kristian, det er din tur til å satse. Ja, jeg satser... To. Det er 3 eller 2 da? Du går for 2? Jeg går for 2. Ok. Jeg går alltid for 2. Hva heter artisten vi hører her? Every time you come around, you know I can't say no. Ja. Nei, det kan jo være rart. Jeg er ikke så veldig god på sånne gutter som synger ting. Tiden er ute. Ja, ja, vi kan snakke litt. Jeg kan jo si Justin Bieber. Ja, du kan si Justin Bieber, men hadde du sagt Ed Sheeran, så hadde det ja, vært ja, ja, korrekt. Ja, ja, ja. Ja, takk for det. Det vil da si at dere må ta 2 klyper til i ansiktet. Ja, det sikrer. Det sikrer. Ja. Begynte å sikles på laget av Mario her. Mario, siste her nå. Hvor mange klipper satser du? 3. Nå kjøpt da. Vi kan ta det av en gang. Ja, ikke sant. Ja. Bergenseren Markus Cabello Møllmoselle ga i 2021 ut låta Crème de la Crème. Ja. Under hvilket ørkenvandrende artistnavn er han bedre kjent? Kamelen. Kamelen er korrekt. Og med det må dere ta ytterligere 3 klipper i ansiktet. Hvor gjør jeg her nå? 3 klyper til, Kristian, må du klare å feste i ditt fjes. Herregud. Og mens dere gjør det, så kan jo jeg oppsummere og si at i denne oppgaven ble det 13 poeng til Dagotto og Kristian, mens det ble 14 poeng til Abu og Majo.